Ja. Jeg heter Halger, og jeg jobber i Vekora. Og etter 3 år som rådgiver her, så har jeg nå fått muligheten til å være med og ta bedriften til enda nye høyder som daglig leder. Vi vokser, og allerede nå i februar så får vi inn 2 nye kollegaer som alle sammen gleder seg veldig til å få med på laget. Jeg har 3 hovedmål for 2018. Nummer 1 er at vi skal bli mye flinkere på å dele på de tingene som vi er flinke på. Vi skal sørge for at alle som vil kan ta del i den kunnskapen, og sørge for at man kan heve kompetansenivået hos seg selv til et høyere nivå. Sørge for at de tingene som vi kan du bli enda bedre på. Det som er viktig er at man kan ikke være gode på alt. Jeg for eksempel, jeg kunne ikke ha tegnet noen ting for å redde mitt eget liv en gang, og derfor jobber ikke jeg med deg. Du har sikkert de tingene som du er flink på, og vi kan faktisk hjelpe deg og din bedrift å bli bedre på de tingene. Da kan du bruke mer av tiden din på de tingene som du er god på. Nummer to. Vi skal holde flere seminarer. Det skal vi gjøre for at folk skal kunne komme inn til oss, eller vi skal reise ut til folk og holde seminarer, for eksempel om nettsider. Hva med nettsider, tenker du kanskje da? Hvordan skal du kunne best ta nytte av nettsiden din for å kunne bruke den som et verktøy som gjør de andre tingene du holder på med bedre? Hvordan skal du kunne tjene mest mulig penger på nettsiden din? Hvordan optimalisere en nettside for å gjøre de tingene som du trenger å få gjort? Annonsering. Når det gjelder annonsering, så er det, altså, hvem skal du snakke til? Hvilket budskap har du? Og hvordan får du mest mulig igjen for pengene du bruker? Innhold. Hvilke type innhold trenger du for å kommunisere? Hvem skal du snakke til? Hvilke type innhold skal du ha? Skal du ha video? Skal du ha bilder? Skal du ha tekst? Skal du ha lyd? Hvordan snakker du best mulig til din målgruppe? Nummer 3. Vi skal enda flere gode workshops ute hos kundene våre. Det er i møte med hverandre at vi kan hjelpe hverandre å bli enda bedre. Og den beste måten å gjøre det på er å treffes. Hvis vi sitter og snakker sammen om hva som er de faktiske målene dine, så har vi mye større mulighet til å hjelpe deg til å bli enda bedre. Vi forstår deg og de målene du har, så er det mye lettere for oss å sørge for at kampanjene dine, nettsida di, alt de tingene, bygger opp rundt det som er ditt mål. Da sørger vi for at du når mye lengre. Men avslutningsvis så vil jeg si godt nyttår. Så håper jeg vi møtes over en kopp kaffe.